Her er jeg inne i Notepad++, og her er det første dokumentet som skal lages. Det kan nok være vanskelig å følge med i videoen, så det her dokumentet da skal jeg legge ut på nettsida, sånn at du kan se dokumentet sånn som det er skrevet her. Og det dokumentet heter Starten HTML. Og så har jeg da et annet dokument her som heter Dokument 2 HTML. Og en utskrift på en måte av det skal jeg legge på nettsida. Pluss at jeg skal legge inn det bildet som vi bruker her i første del av kurset, som heter BilJPG. Det her bildet. Hvis det er vanskelig å skaffe det på nett. Så jeg laster ikke opp HTML-dokumentene. Jeg laster opp bildet, men ikke dokumentene. De dokumentene blir sånn at du kan se dem, men ja. Du bør skrive inn koden selv og følge med på kursen.